Jeg heter Eva Maria Kristoffersen, og jeg er daglig leder i et familiefirma som heter Egil Kristoffersen og Sønner. Vi har drevet med fiskeoppdrett siden 1984. Vi er i Gjengskaret i Bø i Vesterålen, og det ligger ute i Malnesfjorden, og det er hovedkontoret vårt som ligger her. Vi produserer ca. 6000 tonn med laks i året. Og vi selger til 32 forskjellige land, så det er et ganske internasjonalt produkt. Vi har 55 årsverk, ca. halvt om halvt sjø og land. Oppdrett er jo noe man driver med i utkantene, og da er det greit å ha kunnskap om det meste selv. Alt fra fôrflåter, luselasere, droner, tauverk, og på not og tråd. Og det er veldig stort spekter som vi jobber med hver eneste dag. Vi reparerer not selv fordi vi stoler ikke 100% på det vi får av leveranser fra andre, og fordi at den kunnskapen er utrolig god å ha. Og jeg var virkelig satset på denne biten her, og det er kjempeviktig. Vi har jo ikke rømminger eller noen ting. Vi går jo dobbelt opp for å være sikre på det at det ikke er hull eller noe skade. Vi bruker noe som sier selvstallogen, og da har vi både daglig, ukentlig, og månedlig og halvårlig kontroll på anleggen, og der står egentlig hva man skal gjøre. Så kan man si at det er mye kontroll og sånn, men det er jo sikkerhet at det er kontroll på det. Det er absolutt. Og så er jeg veldig på det her med at folk skal være kompetente og kan knyte og kan se hvis noe, man tror at noe ryker, og det å bytte ut deler, ikke minst, få gjort det fort. Og det å ha kommunikasjon på den biten der er kjempeviktig for vårt sted. Nei, du kan si at før vi fikk droner, så måtte vi være mye mer kreative når det et eller annet skjedde. Når vi hadde tøv på propellen eller hadde en skade under båten, så det var liksom bare å legge høvet i bløtt. Vi er jo mye mer selvhjelpen nå. Så hvis vi har mestet kommet til feil med tøv, det er feil med en hov nede i mæra, så har vi muligheten å gå ned og filme det sånn og reparere det eller utbedre det rimelig kjapt. Så det er jo en kjempestyrke. Jeg har en sånn slogan, og det er «Happy fish makes happy people». Når fisken vår har det bra, så har folkene det også bra.